Takk, president. Først så vil jeg takke komiteen for samarbeidet. Forslag 1 er foreslått avvist etter forretningsorden paragraf 39 annet ledd bokstav E. Og det er ikke avholdt høring i saken. Jeg forutsetter at partiene selv vil redegjøre for sine standpunkt. Fra Høyres side så vil jeg først anerkjenne mange av de problematiske sidene som forslagsstillerne peker på ved dagens ruspolitikk. Den virker ikke. Flertallet i komiteen sier de ønsker at rusavhengige skal få hjelp og ikke straff, men ingen klarer å avgrense hvem det er som er rusavhengig og hvem som ikke er det. For Høyres del så er det uaktuelt å føre en politikk der vi forteller folk at de må bli sykere, mer avhengige og ødelegge livene sine mer før de får hjelp fra oss. Straff dytter ungdom og andre lenger bort fra hjelpeapparatet og gjør at folk ikke oppsøker hjelp for problemene sine. Rusbruk og problematisk rusbruk har veldig ofte en bakenforliggende årsak, for eksempel psykiske helseproblemer. Det blir ikke tatt tak i med dagens politikk og med dagens måte å møte problemet på. Avkriminalisering og en rusreform som hadde gitt hjemler til å pålegge oppmøte hos kommunale enheter kunne løst mange av de utfordringene som forslagsstiller peker på. Men vi er ikke for en legalisering av cannabis. President, jeg har fått henvendelser om pasienter med god behandlingshistorikk som mister cannabismedikamenter og settes på fentanyl. Det kan neppe være spesielt hensiktsmessig. Vi mener at med cannabisholdige legemidler, som med andre legemidler, så må det gjøres metodevurderinger basert på de prioriteringskriteriene Stortinget har sluttet seg til i vurderingen av hva som kan dekkes av blåreseptordningen. Takk.